Ow. Silje, 25 kjønnssykdommer. Nå, og nå har jeg sendt henne til å spre deg. Til så mange som mulig. Hver gang hun går, så dør hun. Hver gang. Ja, du er siste som skal gjøre det der. Armor på grunn av sitt fett. Akkurat som Erna Solberg. Plague you ink? Plague you.